Velkommen til septemberutgaven av magasinet. I dag så har vi tatt turen til Varatun gård, og vi skal gi dere en liten rundtur her og vise hva Varatun gård har å tilby. Først så skal vi treffe noen andre som er veldig nysgjerrige på hva den plassen de er på har å tilby, og det er førsteklassingene. Vi er nå på Gandal skole, og her er det tre klasser med førsteklassinger. De har gått på skolen nå i en måned, og vi er kjempespente på hvordan de har hatt det. Har de trivdes på Gandal skole? Dere har gått nå på skolen i en måned, og hvordan har det vært? Kjekt. Hva er det som har vært kjekt? Friminuttene og ha litt matte. Og ha friminutt. Jeg synes det er gøy å gjøre leksene og gå på friminutt og leke. Vi får av og til alltid leke i friminuttene, og vi kan ha masse matte, og vi liker også å leke inne. Ja, hva synes du har vært kjekt med å være på Gandal skole? Å gjøre mattelekser, å spille fotball, å være keeper, å leke med Kato. Har du blitt kjent med noen nye? Hvem er det du har blitt kjent med? Alle jentene. Så gøy! Har du lært noe? Ja. Hva for noe da? Masse. Er det noe som har vært vanskelig å lære her på skolen? Ja, litt hjemmelekser. Er det noen bokstaver som er litt vanskelig å lære? Nei. Har du lært å lese eller noen bokstaver? Jeg kunne lese når jeg begynte. Oi, så du kan alle bokstavene? Ja. Klarer du å si noen av de? Jeg klarer å si alle. Ja. Synes du læreren er snill? Ja. Og kan du fortelle litt om hva læreren gjør for noe i klasserommet? Hun sier at vi må rekke opp hånda. Dette betyr stille og rekke opp hånda hvis dere vil si noe. Er læreren av og til litt streng? Når vi bråker. Og du da, er du sånn som bråker litt? Litt. Og hva gjør du da når læreren sier et eller annet til deg? Jeg bare danser. Det er kjekt på skolen siden jeg har en snill lærer. Og jeg har en veldig snill lærer som heter Maja. Og jeg synes det er veldig kjekt å være på skolen. Og det er kjekt å ha gym. Og det er kjekt å bli venner. Jeg synes det er kjekt på skolen, og det er kjekt å tøyse, og det er veldig kjekt å leke. Og vi har en kjempegrei lærer, så jeg får gjøre kjekke ting og leke og sånn. Matte. Her i kaféen på Varatun gård så er det hver mandag strikkekafé. Og Randi, hva er strikkekafé for noe? Strikkekafé, det er i grunnen litt åpent hus her for folk som har lyst til å komme litt ut på dagtid og strikke sammen med andre og prate litt og strikke litt. Og så er det et par av oss fra sånn sysselslag så er til stede hver gang til å kunne diskutere. Er det nybegynnere, så kan vi være med å hjelpe og få de i gang. Og ellers er det av og til greit å bare diskutere hvordan vi kan løse problemer som dukker opp underveis. Og det er en god måte å snakke sammen over et strikketøy. Ja, for strikking er jo veldig inn i tida, men Huslyden, dere har faktisk et kjempearrangement på gang også. Fortell litt om det. Ja, det har vi også. Vi har åpent huslydslag i helga den 20. og 21. oktober blir det, ja. Så da har vi åpent hus med demonstrasjoner og litt utstilling og av forskjellige teknikker, mye ull, men ikke bare ull.
Og så det kafé, og så det også lagt den årlige salgsmessen vår til samme dagen, sånn at alt dette blir samtidig i Borkemøll og i Storgade og i Sandnes, Storgade og inn i Sandnes. Og da anbefaler vi dere å sjekke ut det tilbudet. En annen plass det faktisk også er veldig greit å ha kyndig veiledning, det er når du skal plukke sopp. I dag så er vi på sopptur på Foss Eikeland. Nå har vi funnet noen flotte damer her som har vært ute i skaven og hentet litt forskjellig. Kan du mye om sopp? Nei, det kan jeg ikke. Jeg kan to sorter, det er kanterell og piggsopp. Men det er det som er så fantastisk med å være på denne turen, for at her kan vi få hjelp til å finne de rette soppene, og så kan man lære nye sopper å kjenne som kan spises, men som ikke vi ante kunne spises. Helt riktig, og derfor plukker vi alt det som vi finner, og så tar vi det med tilbake til soppkontrollen, og så får vi vite hva det er for noen ting. Ja, ja, og hvordan har din fangst vært i dag da? Forskjellig. Jeg liker noe best denne her rørsopp, og så steinsopp, trakkantereller. Ja, men nå har jeg bare blandt litt for å få kontrollert. Men det høres ut som du har en del greie på sopp. Jeg har vært litt på soppturer, så har jeg vært på soppkontrollen i Aburea. Jeg var der for noen søndager siden, og da lærte vi noe nytt. Så det med soppkontroll, er det noe du kan anbefale? Ja, veldig viktig. Ja, da har vi kommet frem til plassakjernet, og her finner vi også en flott dame, og hvem er du? Ja, godt spørsmål. Jeg heter Katrine Jonsen. Jeg er en soppsakkyndig og er med i Jærsoppen, som er Rogalands lokallag i Sopp- og Nyttevekstforbundet i Norge. Nå er vi ute på tur, der folk har blitt invitert til å være med på gratis, og vi går rundt i to timers tid. Og så samles vi til slutt og har en soppkontroll og ser hva folk har funnet for noe i skogen. Er det stor interesse for det med sopp? Det har blitt mer og mer. Altså, det er veldig kjekt å se at det er mer folk som begynner å utnytte det matfatet man har ute i naturen. Mm. Og jeg ser du har vært oppe i skogen her og hentet litt forskjellig, men er alt dette spiselig? Nei, dette her er et klassisk eksempel på hvordan du ikke skal ta og plukkes opp, rett og slett. Det er den beste måten å si, sånn skal du ikke gjøre det på. Nå har jeg bare tatt både giftige og spiselige sopper om hverandre. Så da tar vi det og viser på kontroll. Du har plukket en hel gjeng. Ofte er det greit å ha... Ikke bare hive alt i en haug. Sånn. Da er hvis du får hvit og grønn fluesopp, hvis du er en av de oppe igjen, så er det, skal vi da som soppkontrollør hive hele kurven. For det er såpass giftige greier. Da har vi vært i skaven her sånn, og hentet masse forskjellige sopp, og du har fått sjekket de, og hva synes du, har folk vært flinke til å plukke rette sopper? Verker så de har lært noe på forskjellen på hva typer sopper det er, og... Jeg må si det var godt oppmøte her og sånn, så det er bra. Hvor lenge kan vi fortsette å plukke sopp utover høsten? Lenge. Jeg har funnet sopp på nyttårsaften og så ga han å spise. Så det går. Enda lenge. Da er sopp-app, så du kan sjekke der det er levende mennesker i andre enden. Så du kan sjekke på internett og på app. Og soppkontroller på søndager i Aburea og litt sånn forskjellig. Jone, da sier vi tusen hjertelig takk for at dere er så gode på å arrangere sånne turer og soppkontroller rundt forbi. Så tusen takk for at vi fikk være med på tur i dag. Det har vært veldig kjekt å være her. Takk for at dere kom. Du, Sigmund, hva er det som skjer her nede? Jo, her nede er vi hver mandag fra klokka 9 til klokka 12. Og så har vi et veldig fint avbrekk klokka 10:30. Hvor vi drikker kaffe og løser alle verdens problemer samtidig. Hva må folk kunne eller ha med seg for å bli med her? Ja, jeg holdt på å si normal oppførsel, også interesse for tre verktøy. Det kan vi hjelpe til med, så vi skal nok få det til. Og vi har veldig flinke folk som kan mye og lærer gjerne bort også. Du, dette er et kjempetilbud, så hvis du ikke har noe å gjøre på dagtid, mandager 9-12, så kan du ta turen her til Lendeverkstedet på Varetun gård. Det er en annen plass der de også holder på med trær, men det er trær som lever fremdeles, og det er i skogsbrett. Da har vi kommet oss på skogstur, og vi har tatt turen helt opp i Melseia, og helt i enden av bilveien, der har det kommet en ny attraksjon, og det er Skogsbrett klatrepark. Men hva er det man kan gjøre her i klatreparken? Her kan man få utfolde seg litt i høyden, og få testet selv noen grenser, både på høydeskrekken, men det er også motorikk. Ting står ikke rolig, så du bruker veldig mye muskler og får trent. Det er en veldig god treningsform.
Og hvordan har befolkningen i området her tatt imot tilbudet? Det har vært veldig, veldig bra. Vi er godt fornøyd med de månedene vi nå har hatt åpent. Det har vært god aktivitet, det har vært mye drop-in. Og så har vi også noe som er veldig populært, det er barnebursdager. Så nå når skolene er i full gang, så har vi kun åpent i helgene. Men vi åpner da for barnebursdager, så i praksis så har vi hatt åpent hver eneste dag i uka også. Så det har vært veldig, veldig, veldig bra. Og aldersgruppa på de som er her, hva er den? I nettparken så er det slik at de minste, så sant de kan gå og slippe å bli bært, så kan de delta og være med i nettparken. I klatreparken så har vi en høydebegrensning på 1,20 meter. Det er for at de skal kunne nå opp til de forskjellige elementene og ta med seg sikkerhetslinja videre. Når på årstida er det man kan bruke parken her? Her i Rogaland så er det jo slik at vi ikke bortkjemper med harde vintre. Så vi har faktisk et håp om at vi kan ha åpent i hele vinter. Det eneste som stopper oss, det er som sagt is og snø. Men med de snøfattige vintrene vi har, så håper vi at vi kan ha oppe veldig, veldig lenge. I hele vinteren, faktisk. Har dere hatt det gøy her i klatreparken i dag? Ja, veldig. Ja, kjempegøy. Og hva er det kjekkeste som har skjedd her i dag? Zipline. Ja, zipline. Ja, var det kjekt her i klatreparken? Ja. Jeg synes det gøyeste var når vi rente ned der med zipline skikkelig lange. Det var veldig gøy å klatre veggen helt der oppe. Men dere er høyt oppe i trærne. Er det ikke litt skummelt? Jo, det var bittelitt skummelt når jeg skulle lene meg ned en gang for å se. Men det var fremdeles ganske gøy. Og hva synes du? Var det litt skummelt? Der borte er det en liksom løse tau, så liksom, du må holde deg veldig masse fast. Og så måtte jeg gå tilbake igjen, fordi at jeg liksom klarte ikke å holde meg sånn fast. Ja. Men du er klar for nye forsøk selv om du gikk tilbake denne gangen her? Ja. Og nå skal vi dra ut på neste kjekke ting, og det er nettparken. Vi gleder oss. Du, Anne, du holder til her på loftet på Varatun gård. Og hva er det som er så kjekt med å holde til her? Det er jo det at vi er flere. Vi er 7 stykker som har atelier her, som holder på med litt forskjellig innenfor kunsten. Og vi kan inspirere hverandre, vi kan spørre hverandre og få litt veiledning. Hvordan er terskelen for å komme og kikke? Må vi være litt sånn kunstkjennere, eller? Alle kan komme. Og det opplever jeg også å erfare her, at det er så mange forskjellige folk som kommer og ser. Og det er så mange også som blir overrasket over hvor mye som er her, og hvordan det har blitt her. Men det er jo ikke sånn at alle holder på med det samme. Dere har jo veldig forskjellige uttrykk. Ja, det stemmer. Og noen holder jo på med fotografi, og digital grafikk som er bygd på fotografi. Det er maleri, og det er sølvarbeid, sølvsmed, som vi også har blant oss. Og Anne og gjengen som holder på her på loftet, de brenner for det de holder på med. Jeg har vært så heldig å få treffe to unge gutter som også brenner for det de holder på med. Av og til så ringer det på døra, og du åpner opp, og så kjenner du ikke de som står utenfor. Akkurat derfor så har jeg lyst til at dere skal treffe to unge kjekke menn som har kommet helt fra USA for å være her i Sandnes i 2 år. Og dere er mormoner. Hva er en mormoner? Mormoner er et kallenavn som kommer fra Mormons bok, som vi bruker i tillegg til Bibelen. Og kirken egentlig heter Jesu Kristi kirke av siste dagers helige. Vi er misjonærer som går rundt og snakker med folk som deg, og deler et budskap om Jesus Kristus og glede. Hvordan var det å finne ut at dere skulle til Norge, lille, bitte lille Norge? Jeg egentlig visste ikke akkurat hvor Norge var. Jeg visste at det var rundt Sverige og Danmark, men det var en opplevelse. Og dere måtte lære språket vårt, og det er jo ikke enkelt. Hvordan gikk det for seg? Så før vi kommer hit, så har de en
eller et 6 ukers kurs, der de lærer oss hvordan vi sier en bønn og sånne ting. Så det jeg pleier å si etterpå, så setter de oss på et fly, og så når vi flyr over Norge, så sparker de oss ut av flyet og sier, lær språket! Men de gir oss jo en trener som har vært i landet mye lenger enn oss. For eksempel, da jeg var oppe i Harstad, så måtte jeg trene en misjonær. Så det var kjempekult, og det var en opplevelse. Og det kjempegøy å prate med mennesker på et annet språk da. Og dere skal være her i 2 år. Får dere lønn for dette? Vi betaler det vi trenger for å leve her, for å bo her. Og vi betaler for maten vår og sånne ting. Og det vi gjør hver dag, gjør vi frivillig som tjeneste. Det er jo ganske imponerende, for Norge er jo ikke et billig land å bo i. Så hvor lenge har dere spart for å kunne ta en sånn tur som dette? Så lenge som vi visste at vi skulle reise på misjon, så da vi bestemte oss for å reise på misjon, så begynte vi å spare pengene. Og kirken har jo et system, fordi det brukte å være at man ville spare sine egne penger, men med tid så har de tenkt, ok, det er billigere å bo i Mexico enn det er i Norge, så dere skal betale en sånn bestemt mengde penger, og så skal de samle det og dele det ut til de som trenger mer penger for å bo i det landet. Der er sikkert mange som har truffet på dere allerede. Synes dere at folk i Sandnes er lett å snakke med? Så noen ganger så tror jeg at de ikke vet hvem vi er. For de fleste tror at vi er Jehovas vitner, og det har vi fått mange ganger. Hvis er dere Jehovas vitner, så må vi forklare nei, vi er mormonere. Har de kanskje lyst til å høre på? Altså for det meste så sier de ja, nei, takk, men derfor står vi på, og vi må treffe de som vil ta imot det vi har å prate om. Min erfaring med disse guttene er at de er veldig både tålmodige, men ekstremt tolerante, så du trenger ikke være redd for å prate med dem. Det er ikke sånn at de flytter inn hos deg fordi om du tar en prat. Så treffer du på dem, Sandnes, så si hei. Der er mange ting som kan få deg til å føle deg bra. Men psykisk helse er noe vi har, enten vi har det bra eller dårlig. Og Silje har snakket med en som har opplevd litt mer enn de fleste. They gave me the title of manic depressive, which is now considered bipolar. And they put me on way too much lithium, and I hated it. And so for 20 years after that almost, I just decided that I would use street drugs to find my own balance, my own way. You know, these next 3 songs are about drugs. Like the first 3 and the next ones, but the next 3 are about drugs. Fair enough, who's willing? Then, so I got the diagnosis at 16, but I really didn't do anything about it until I was 34. So 18 years of just shit. In summer 2008, I was 34 years old, I was exhausted, I was worn out, and I was looking for places to shoot myself in the head because I didn't want to do it at my girlfriend's house. And then when I found a place, within a day or two, I got a call from my dad that his younger brother, my Uncle John, had shot himself. And I don't know why it happened right then and not all the other times I've been trying to get my head right, but something about that phone call made everything just click into place. I wanted to live. So in the US, when you don't have a job or you don't have any money, going to see a doctor is extremely difficult. So what I had to do after being blown off by a bunch of doctors is I called the doctor's office. I got somebody on the line and she said she couldn't do anything to help me. And then I told her, who needs to get hurt for you to realize I need help? So she's like, Mr. Pickett, get in here right away, right away. So even when it seems bleak, there's always a way. And then I got on county programs and I got medications and it's been not easy, but it's been better than the rest of my life beforehand. All about talking, that's the bottom line. It's just opening the dialogue. So if one of your boys is like, dude,
What we started doing 3 years ago in 2016 for September 10th every year in Stavanger is we would have a show and then we would give the money to Stavanger Region Mental Helse Ungdom. I'd like there to be a parallel show in Sandnes. That's what I would hope for next year, that there's a parallel show in Sandnes. Tribute, I would imagine. That's what I would hope. Awesome. But thank you again, Checkpoint Charlie. Thank you so much. You guys are fucking thank you. You guys are awesome. Thank you. Nå sitter jeg her nede i Sølvsmia med Steffen. Og Steffen, hva er det dere lager her nede? Ja, alt i sølv. Bunadsølv, ringer og smykker i det hele tatt. Alt som i sølv. Og dette er jo et veldig tradisjonsrikt yrke og håndarbeid. Ja, det begynte jo for over 100 år siden med smykker, spesielt bunadsølv, som vi har arvet andre steder. Det var jo Setersholm og Telemark det begynte. Og du er faktisk ildsjelen bak dette. Det er du som startet dette her på Varetun. Ja, du kan kanskje si det. Det er meg som har holdt på lengst i hvert fall. Så du har satt der i 10 år, og vel så det? Jeg satt i 10 år alene. Og så kom det en og som har lært opp. Men nå er de blitt flinke, så jeg er blitt så gammel at de går forbi meg. Så nå sitter du bare og nyter fruktene av arbeidet? Ja, nå sitter jeg og er sjef. Så fra en sjef her på Varetun som holder på med et veldig tradisjonelt og gammelt håndverk, så skal vi øve til noen som er veldig high-tech. De driver med datamusikk. Hva gjør dette musikk og data? Hva er det dere gjør for noe og lager for noe? Vi programmerer musikk liksom på data, sånn som DJ'er gjør og sånn, ja, musikkprodusenter gjør. Er det lett å forstå dette greiene? Det var litt vanskelig i starten, men jeg har begynt å forstå ganske mye mer nå. Bruker du dette hjemme, eller er det bare her du bruker det? Jeg har det hjemme, så jeg kan gjøre det hjemme, men jeg gjør det mest her. Har du lyst til å bruke dette til noen når du blir store? Kanskje. Lager noen musikkvideoer, eller musikk og sanger, eller noe sånt. Ja, det var gøy det. Du spiller andre instrumenter også? Ja, jeg har gått på trommer i sånn 3 år, og så spiller jeg piano nå. Hvorfor spiller du trommer? Hva er kult med trommer? Jeg bare har alltid likt liksom rytmen og hvordan det er og hvordan det ser ut, så det er bare veldig gøy. Og dette virker jo også som veldig mye med rytme. Ja, så jeg tror å spille trommer er en veldig pluss å kunne her. Vil du anbefale andre å begynne på dette? Ja, absolutt. Det er veldig gøy. Hva må de kunne for å begynne her? Jeg tror egentlig ikke de må kunne noen ting, for du lærer det liksom etter hvert, men det hadde jo vært praktisk liksom, å kunne noe fra før av. Du, Jostein, fortell litt om det som skal skje bak oss her. Ja, bak oss her kommer der en parcellhage. Her oppe på Varetun er det jo mest det ene som vi mangler. Ja. Det er en parcellhage, sant? Hva skal vi med den egentlig? Dyrke, grønt og ja, blomster og alt sånt. Er det vi som skal dyrke, eller? Nei, men vi kommer til å legge ut parcellene for leie. Sånn at folk som bor i området eller i Sandnes, de kan komme og leie seg en parcell. Og hvis du ikke har helsa til å leie deg en parcell og holde på med det, så kan du allikevel komme opp her. Ja, klart det. Bare nyte plassen og se tingene gror. Må jo være på en måte, hva det heter, helsa i hver dråbe. Ja, balsam for sjelen. Ja. Og så blir det sitteplasser ute. Ja, det blir, altså dette må vi behandle som et slags friområde. Sånn at det vil være benker og sånne stier imellom parcellene. Sånn at alle kan komme inn og kikke og se på det som skjer. Tror du folk vil være med og ta vare på et sånt område? Ja, tror du ikke det? Nå har jeg jobbet på Varetun gård i 8 år. 9 år faktisk. Og vi har faktisk ikke opplevd at noen har
gjort noe herverk på hus og eiendom. Og, det, og her kommer folk, går folk mye? Ja, veldig mye. Sant? Vi har jo en 50-60 000 besøkende. Jeg tror folk har en slags sånn eierskap i anlegget, og det tror jeg betyr veldig mye for om det skjer galne ting. Mm. Snakke om galne ting og mat. Vi har vært og snakket med Bo Jensen, og han er en ostemann. Nå sitter jeg her med deg, Bo, og du er en danske som bor i Sandnes og lager ost. Hvordan kom det til? Nej, det er jo en del år siden jeg kom hit her, men i 2010 så var jeg med til at starte op et ysteri, som ligger på Urenheim, hvor vi producerer forskellige typer gedeoste. Er det mit levebrød nu, og det har det været de sidste to år, hvor jeg har sagt nej til et vanligt job, som var som konditor. Så nu gør jeg det på fuld tid, og det er som sagt mere end fuld tid lige nu her. Og du skal konkurrere med ostene dine nå. Hva er det du skal konkurrere i? Nej, det er en World Cheese, altså et verdensmesterskab for oste, som vi er så heldige at have fået til Bergen. Og det er ganske unikt at tænke på, at vi har VM i Bergen her i starten af november. Og i fjor var jeg med i London den 18. november og deltog med Lille Aske, hvor var cirka 3.001 ost. Og vi var den eneste norske ost, som kom til superfinalen med 66 andre oste fra andre lande. Hva skal du stille med af oster? Nej, altså først og fremmest, så bliver det jo både Lille Aske og min den hvide der, som hedder Fjeldtop, og så kommer der i hvert fald 4-5 ekstra ost. Så vi kommer til at deltage med en del ost den her gang, så får vi bare se, hvordan det går. Det er ikke, jeg går ikke og tænker så meget på det. Det vigtigste er, at produktet er bra, og det er så stor konkurrence, at det er så uvirkeligt at så se, men alligevel i London var vi jo det eneste med Super Gold, så vi, det er vigtigt, at vi bare gå op om det. Du, Julie, denne osten sælger dere her på Nøy. Hva slags ost er det? Dette er Fjelltopp. Det er en norsk kjevre laget av Bo. Den er veldig syrlig og ren kjevresmak av geit. Og den er for de som liker den gode, klassiske, rene geitsmaken. Dere har en til, og det er vel stjerna i samlingen, er det ikke det? Lille Aske er jo spesiell fordi at den er nettopp dekt i aska. Den er litt yngre enn Fjelltopp igjen, så den er jo enda mer renere og har litt mindre smak, litt mildere. Og det er derfor også han har vunnet den prisen, for at han er unik på den måten at han er mild, men samtidig veldig ren. Altså han er jo mørke bare på grunn av aska, og ingen annen grunn enn det. Men det er jo også med på å gi en karakter til osten som skiller han ifra, sånn som Fjelltopp og andre kjevreoster. Og igjen så kan du ha den alene på kjeks, men du kan også bruke den som i salater og på sandwicher, men du kan også bruke den i dessert, fordi at det er akkurat en så mild og så anvendelig ost, så du kan eksperimentere litt mer med den osten enn du kan med de andre. Spennende. Hva for en av ostene tror du vil gjøre det best i VM? Lille Aske. Lille Aske. Da heier vi på Lille Aske, og hvis ikke du har smakt igjen, så anbefaler jeg deg faktisk å komme ned her og kjøpe deg en ost til helga. Og er du ikke inspirert til å finne på masse nye gøye ting nå, så vet ikke jeg. Ikke glem at det er eventyruka denne uka, og det er eventyrsti på fredag fra 6 til 8 i Sandveparken.